Dette er Osul Bredesen. Han er av reisendes folk, av omstreiferslekt. 56 år gammel, og nesteldst i en søskenflokk på 11 som alle fikk sin oppvekst på stadig reise langs kysten mellom Porsgrunn og Flekkefjord. Frem til midten av 50-tallet var seilskøyta til mamma Oline og pappa Tønnes Bredesen hjemme deres. Tønnes og Oline med noen av barna samlet på dekk den gang. Og i dag, 40 år etter. Tønnes er død, men Oline synes hun har det godt i sitt 83. år. Ja, og så var det å komme på sjøen igjen. Det lykte. Det lykte ikke det? Nei. Nei, men før måtte du være på sjøen. Ja. Hvor mange år var du på sjøen da? I 40 år. I 40 år var du på sjøen, ja. Ja, det er vinter og sommer. Det er vinter og sommer, ja. Det var ikke så mor mange ganger. Ok. Helst om vinteren. Ja, da var det her. Mm. Og bare ute opp som det var. Ja. Livet var hardest om vinteren. Det er blitt fortalt om uker med bare vann som føde. Om morgener da barna fremme i forpiggen våknet fastfrossen til skutesiden. Vi har invitert Oline og fem av barna hennes ombord igjen til sommertokt. Tilbakeblikkene deres er selvsagt preget av det. Vi reiser i Lillesandsfjærgården. Osul, Anne-Marie, Synøve, Tom og Johan er godt kjent i dette området. Bredesen-familien holdt seg mest her. Og her ble de fleste barna født og døpt. Johan ble født i Fossbekkbukta for 53 år siden. Jeg gjorde det. Jeg ble født igjen i den bukta der. Ombord i skøyta, da? Ombord i skøyta, ja. Og så løp dere opp til, eller foreldrene dine måtte vel løpe ja, etter hjelp oppe ja, i husene her? Ja, da, det var far måtte hette opp på Sandsmyra. Ja, disse husene var ikke her? Nei, det var ikke noe hus eller noen ting i den tiden, vet du. Det var jo bare fjeller og skauer og alt mulig ting her, da, vet du. Det var kun bare Fossbekkbruk, det var ikke noe mer, ja. Men hvorfor her var det et sted dere pleide å legge til? Ja, her pleide man ligge mest hver vinter. Her var det mange reisende skjøyter før, hele vinteren. Ja, hvor mange kunne være sammen? Ja, vi kunne være 6-7 skjøyter som kunne ligge her hele vinteren. Det var liv i bukta da? Da var det liv i bukta, ja. Liv i bukta. Ja. Det var det, det husker jeg godt. Og det var likadant. Ja, bestemor mi var lo der, og mine ja, slekter mi var jo med der, vet du. Det var en grunn mest jeg og samme slekt hele Sørlandet når vi reiste her. Du fikk 11 barn, du, Oline Bredesen. Var ikke det ganske hardt i trang skøyte på vinterstider? Det var det. Ja. Fødte du de ombord, altså? Ja, ned til to. Det var for de da. To i land og ni ombord? Ja. Hvordan fikk du hjelp da? Ja, jeg fikk hjelp litt på byen. Sykehuset. Ja vel. Ja. Måtte dere ta skjøyta inn for å søke hjelp? Ja. Eller roskjekter kanskje også? Ja, vi hadde mot roskjekter. Ja. Efter båten. Fikk du noen av barna om vinteren? Å, ja. Olav, han er født den 13. januar. Men han er født i Flekkefjord på sykehuset. Ja. Ja, han er født. Men fikk du noen ombord om vinteren? Å, ja. Hvordan kunne det arte seg? Ja, jeg vet ikke. Vi hadde to svære rom. Ja. Var det godt og varmt? Å, ja. Det var varm båten vi hadde. Ja. Den hadde jo gått så varm. Så selv om dere var på seilskøyter om vinteren, så fikk barna godt stell? Ja, yes. Det gjorde det. Men hvorfor ville dere ha så mange barn? Ønsker dere det? Jeg ønsker ikke, men noen skal mangle noen ingen. Akkurat. Det var veldig vanlig blant reisende folk at man hadde mange. Ja, det var det før og tidligere. Hva synes du om å være ombord igjen på seilskøyta? Nei, jeg vil ikke på sjøen, men. Hvis du hadde vært 30 eller 40 år?
Ja. Vil du ha reist da? Nei. Vil jeg ikke. Det var ikke så godt liv, altså? Nei. Det var nok ikke det. Så her pågår arbeid som dere drev med for 30 år siden? Ja, det var det. Det var det arbeidet som Aron drev på med for 30 år siden. Vet du holder på med ståltråden? Det er naturligvis bare det jo. Det gjorde vi. Bøyde de. Ja vel. Og bøyde de sammen og lavte viskene som gikk rundt i husene. Du holder det der som du har liggende der? Ja, trent denne her visken her. Ja vel. Ja. Lager dere sånn, eller var det faren deres? Ja, det var noe så opp og ned. De lavte litt av det, men vet du, det var mest far som lavte av det, vet du. Ja. Og selgte det i den tiden. Akkurat. Ja, og likadant de her tegnevispene der. Det kalte vi for tegnevisper. Jaha, jaha. De der kalte vi for bjørkevisper. Så det, vet, det tog litt mer betaling for tegnevispen, for det var litt mer finere rist, vet du. Ja. Men disse her objekter, det er det Osel holder på med, er det vel? Ja, det er det Osel holder på med, det er det. Hva gjør du da? Du tar av bladene først? Bladene først. Ribber jeg de etterpå. Ja? Ja. Så ribber du barken? Ribber barken. Så binder du de sammen med ståltråd? Binder sammen med ståltråd, ja. Husker du hvordan du gjør det? Har du de hendene nå etter så lang tid? Ja. Ja? Ja, det. Ja. Det er godt, det er godt. Ja. Tror du de blir bra nok til å få de solgt? Ja, just det. De går som var den. Ja, flott. Ja. Men dette her, hva skal det bli for noe? Det skal bli formet, det er stekeformet, det er kakeformet, blir kalt det. Ja. Nå skal vi jo ikke gå rundt og tro at dere holder dere ordentlig trim i dette håndverket her, for det er jo lenge siden. Nei. Ja. Men det kan jo bli noe. Det kan det. Ja. Det kan få komme i gang med det. Skal det bli saker og ting? Dette er rent blikkenslagerarbeid, er det ikke det? Det er blikkenslager, ja. Hva laget dere ellers, en kakeformer i blikk? Kakeformer og kaffekjeler og gud. Noe sånt som det vi har her, altså? Ja, nå har vi sånn liten bål her, for eksempel. Men der? Den, der. Ja. Ja, har du laget en sånn noen gang? Nei, ikke grunn, vel den sorten. Nei. Men faren deres laget han? Ja, da. Såpass ting? Ja. Han lager kobber også, vet du. Ja. Det er sånne små sukker, vet du ikke hva jeg skal kalle det for. Små kopper, nærmest. Ja, det er veldig grunn det, men det var vel... Hva er dette med grunnbegjennet? De brukte meg til sånne små... De brukte meg til melk og sånt, ungene til småbarn. Ja? Ja, sånn han lavte til småbarn, altså. Det er drakk over sånn, ja. Ja, vi drakk over sånn, ja. Det gjorde vi. Og så lavte han store, det etter som... Men de var mest mat til at man brukte til... Tunger da, i den tiden, du vet, på en 30-40 år siden, vet du, ja. Så var mest alvor til fant, og folk holdt det på seg, var vant med sånne kopper. Ja. Ja, så lavte far det, og det gikk riktig godt, han selgte mange av dem. Han gjorde det, ja. Ja, jeg tror det var 50 år stykker han tog for det i den tiden. Å, Gud, verden. Ja. Det hadde kostet mer nå, ja. Ja, hvis det var en hel haug med gammelt jernskrap da, vet du, som gamle kraftlommer og messing og kopper og sånt som far fikk se da, vet du. Ja. Så tog han de i stedet for penger, vet du. For det var mange ganger han tjente litt mer på det, vet du. Men han selgte det igjen. Ja vel, ja vel. Ja. Han rente han på gamle rente, så ikke hva han tenkte sånn at den skraphaugen er mer verdt, eller de pengene. Jeg tjener mer på den skraphaugen, eller de pengene for han. Ja. Og han pleide å ha sans for hva han tjente mest. Ja da, han gjorde det. Ja. Ja. Så det var mange og sånt. Så bytte han vekk sånn. Du hørte aldri at han angret på en sånn handel? Nei, det var sjelden jeg hørte. Om han gjorde det, så det var ikke jeg nevnte det forspåret. Nei, det tror jeg ikke han gjorde. Han vil ikke innrømme det, du. Nei, han vil ikke innrømme det.
var først og fremst som selgere fastboende fikk kontakt med de reisende. De hadde ikke bare eget håndverk i kramkarveskene, men også fabrikkvarer som de kjøpte i butikken i byen, og solgte videre til høyere pris på gårdene og i uthavnene. Jeg tenker ikke vi trenger noe i dag. Trenger ikke. Nei. Jeg tenker du skal kjøpe det fast. Jeg får komme igjen i morgen eller annen dag. Vi trenger ikke noe nå. Ha det. God dag. God dag, god dag. Du, skulle vel ikke gjøre en liten handel i dag? Ja, kanskje det. Jeg har forskjellige ting her. Har du det, ja? Så sikkert du er interessert i. Jeg har en fin blonde her. Ja. Er du interessert i den? Det er jo noe som du alltid har brukt på, hvis du har noe hyggeligtøy eller noe du vil sitte på. Ja, eller også kante på partyr også. Ja, eller kante på partyr. Jeg syr en del, så det er det. Ja, du syr en del, ja. Ja, da. Og så har vi lommetørt, og det har vi jo alltid brukt på. Ja, jeg tror jeg skal kjøpe noen av deg. Ja, det var fint, du. Hvis jeg har fått forbrukt for det sør, så er det greit å gi bort, ikke sant? Ja, hvis det er det til presanger til ungene eller noe sånt. Ja, visst, alle tider. Og så strømper. Har du noe mer, kanskje? Ja, strømper. Strømper, det er noe man sliter veldig mye av, ja. Hvis du har en mann som jeg er på jobb. Jeg tror jeg skal ta i alle fall. Jeg tar to par, jeg. Ja, men det var fint du likte i går. Jeg ville prøve å tenke å handle med meg i deg, da. Ja, nå skal du se. Jeg har litt grønnsaker. Kan du ha det? Ja, takk. Det kan jeg gjerne ha. Det kommer godt med, du. Grønnsaker, det har kontroll med sånn lite, det var skønt og trubes og slik. Men du, nå tror jeg ikke jeg har råd til noe mer. Nei, men du hadde vel ikke... Nå må du legge sammen hvor mye det her koster. Ja, du skjønner, strømpen er dyre, da skal du kjøpe det i butikken, og vi må jo kjøpe det, vet du, for å få sendt det igjen. Så vi må lute på om frua hadde en 40 kroner, som hun kunne være av med. Det er ikke for mye. Det skal du gjerne få. Nei, det er for mye. Skal du se. Her er altså 20. Ja, det var fint det. Du skjønner det ikke så godt for oss, vet du. Nei, men... Vi har ikke noe arbeid eller noe. Det er veldig greit å hjelpe hverandre, ja, ikke du misker det? Ja, det er så fint. Må frua, tusen takk for handen. Takk i like måte. Ja, tusen takk, og du velsigner det. I like måte. Tusen takk skal frua ha. Det var ikke mye, men... Nei, tusen takk, frue. Ja, så det. Så får du bare... Ja, så får du ta det. Ja. Ja. Skal du bare se. Ja. Men jeg har dere brød? Nei, det lite du. Du skulle bare ikke hatt et halvt brød, du. Ja, du får få brød. Så kan jeg bytte med deg noen skolisser. Enten du skal få et par skolisser igjen for det. Ja, det må jeg. Det må skolisser for brød. Ja, det må du ha. Og det har jeg bakt selv. Ja, takk skal du ha. Og det er grusen godt. Ja. Så det er greit. Ja. Men du, er det ikke noe mer å gjøre med det? Nei, det er ikke noe mer å gjøre med det. Du får ikke mer i dag. Nei, vel, nei. Men det var mange takk skal du ha. Ja, like må du. Ja, forresten, du skulle ikke hatt noen potetser, vel? Nei, de kan jeg ikke gjøre det. Nei. For de er så kleine. Hva er det? Det er våren, sier du. Ja. Nei, gjør det våren. Ja. Ja. De er så kleine, så... Og så er de så små. Hva er det? Ja. Ja, vel, ja. Men hvis du... Vi skal se neste gang om du kommer til å få potetser. Ja, det var greit det. Hvis du potetser. Hadde... Ja. Det er det godeste vi har. Ja, så kan du få noe småttere igjen av meg, vet du. Ja, det som er. Ja, så får jeg noen potetser. Og så blir vi ikke fattig noen. Nei, så blir vi ikke fattig noen. Nei. Det er de fleste jeg etter vi kan ha til potetser. Det var fint. Så har vi det også. Og så fikk jeg noe brød. Ja, vel, det var greit. Det var ikke noe enda. Det var helt fordi bra. Men var det sånn at jeg som regel satt sammen og spiste hele familien, eller? Ja. Tok ikke bare en sånn blinks nå da? Nei. Ja. Vet du noe mer poteter? Ja, det må du finne. Ja, vel, satt vi, ja.
Nei, vi to er vinket. Så kommer du til potetene, Tom. Det kan vi se. Akkurat. Du lengter mannen din etter. Ja, han har bare lengtet. Hva gjør med det? Skal du ha noe mer? Stekt flesk og poteter, ser du. Det er godt med noe god mat, det. Det var en kross som Alten hadde før, det. Men så var det mye gammel flesk, vet du. Mye gammel flesk? Ja. Det der, vet du. Nei. Vi saltet det stadig, vet du, folk. Åh. Det er ikke frys og sånt som i dag, vet du. Så det var godt nok, altså? Ja, gøy. Folk kan bare salte den tiden. Ja. Så det hendte ikke da da kom hjem med byttevarer, sånn at det var ting som familien selv ikke ville spise? Det var ytterst gjennom, ja. Enda som får litt flest var sånn lakabrent, de kalte det. Så det blir gulp, vet du, og lagt for lenge i spansk, ja. Men det var jo gøy. Jeg likte det. Ja. Jeg er ute med nevene. Ja, hvis man er ute med nevene. Den her kniven, den bruker vi. Ja. Som alle, men det var ikke bare til mat. Nei. Den ble anvendt. Nei. Den gikk da på, med på dere hele tiden. Du får det klart. Så skal vi alt med. Til og med. Til og med. Folk. Folk også. Folk også? Ja. Det hendte det. Kjærne vi skal ha holde nå. Segerkjæringer? Å ja, fikk litt av og til den har du det hentet. Ja, men hva skulle årsaken vært til sånn? Hæ? Det er jo alvorlig det, akutt. Ja, men vi måtte ha litt grann. Litt grann sukkertøy, som vi kalte det. Det er sånn dessert som vi kaller det i dag. Er det dessert i dag, da? Men i verden helt slutt på den tiden. Men når folk satt sammen, så kunne det jo også hende at kniven kom opp. Ja, spesielt når de satt, hvis de hadde fulle kalaser. Ja. Så kunne de sitte nede som båtrom, og så lette seg falle ut og spanskere seg, vet du. Sånne kultmannene, men de var de gamle, vet du. Ja, men de gikk da ikke liv tatt. Nei, de passet alltid på det at det ikke ble noen rett, vet du. Det var sånn rett før, vet du. De var rett. Men kniven er jo lang. Ja. Plutselig så kan han si det helt inn i. Ja, men de brukte jo hogg aldri mer. Nei. Du var ikke sånn. Hva de gjorde det da? For det til. Nei, du la de formen på en sånn. Jaha. Og så skar de han med en sånn. Sånn at han ikke skulle gå lenger. Nei. Jaha. Da brukte de hele det bladet skjer med. Ja. Og hvis de hogg, så hadde de en viss avstand her. De hogg aldri med tolkning. Hva kunne årsaken være til at folk begynte med kniven eller annet? Det var en skikk av brus, hva de hadde før det der. Hvis ikke en reisende mann hadde kutt på kroppen i ansiktet eller i trynet seg opp, så var han ikke noe til kar heller. Nei. Mm. De må være dagligdags, ja. Men var det et eller annet oppkjør som drev? Ja, de kunne falle om noen gammel hevn eller kanskje det var noe, kanskje en handel eller noe sånt de kunne falle ut om. Ja. Men paren der som var kristen, var han også med på? Ja, du vet, han var ikke kristen. Han var ikke kristen som er kristen. Jeg var gutt, vet du. Nei, det ble senere det. Ja. Det ble heller skralt med skolegang for Bredesen barna. Et par av de eldste er analfabeter fortsatt. De fleste lærte det nødvendigste først etter at de ble voksne. Bare de to yngste i søskenflokken, Anne-Marie og Synnøve, fikk regulær skolegang mens de fortsatt bodde ombord i skøyta. Hver annen dag gikk de på Sangerøy skole i Høvåg, den neste dagen på Fjelldal. Til Fjelldal var det en halv mils vei fra Skallesundet hvor båten lå. 10 kilometer hver dag, gjerne stampende djupsnø og syngende, alltid fredig når du går, for å jage bort mørkeredselen. Pappa Tønnes hadde lært dem å stole på Jesus. Men skolegang betydde at familien måtte være i ro på ett sted. Det holdt bare i ett år. Nei, så ble det jo ikke mer skolegang for oss der. Så reiste vi rundt igjen, og så ble det da at vi kom til Bergen. Du reiste der til Bergen, sånn nei, og videre? Nei, vi ble tatt med makteltet på seg. Av barnevernet? Ja, de kom jo til oss da i Skalsone her. Og da måtte min far og de opp i et vergårdsmøte med årsungene. Og der ble vi da, jeg kan ikke huske hvor mange timer vi satt der, men det var jo god stund. Ta opp her og forskjellige ting. Så ble de ikke tatt om en gang. Så gikk jo hele den høsten da, til sommeren og til høsten, jeg kan si. Før vi ble
tatt da. Så kom vi, da reiste vi om natta til Arendal. Det var godt, og så kom de om morgenen og hentet oss med politibåten. Så ble vi sendt til Arendal. Med politi? Ja. Og det var ikke noe snakk om at vi måtte si nei, vi måtte bare bli med. Men hva sa foreldrene deres? Men da var ikke min far hjemme. Ja, nei, det var bare mamma. Ja, men da var Tom og min mor som var hjemme. Ja. Og da måtte de følge oss i båten til byen til Arendal. Reagerte de? Ja, det, vet ja. Det var veldig tungt for mamma, vet, for hun begynte å gråte veldig mye da, Synnøve, ja. Og spille opp. Ja. Så det var veldig leit for henne. Og men Tom trøste oss med å ta det med ro, ikke begynne å gråte sånn for det var på oss. Så jeg gråte ikke da, altså, men det gjorde hun. Men når vi traff min far på veien, for da hadde han vært inne og hentet skapelass og sånn, uh-huh. Og kjørte vi forbi han, så ropte han, ta det med ro, Anne-Marie. Ja, se, men da kan jeg ikke se hva gråten skulle holde med. Jeg synes det var veldig trist. Hvor gamle var dere da? Jeg var... Da var vel en 14 år vel? Jeg var 10 vel, ja. 10. Ja. Så kom dere til Bergen? Ja, så kom vi til Bergen, ja. Var det på barnehjem der? Det var på barnehjem, ja. Hvordan var det der? Jeg vil si at det var ganske greit. Jeg må ikke klage. Det var selvfølgelig trist og sånt i begynnelse. Ja, det var liksom uvant å se sine forhold og forskjellige ting sånn. Vi var jo vant med båtliv og... Så kom jeg til et nytt miljø, det var jo litt vanskelig å sette inn i det. Mm. Så vi vanket, når vi begynte å bli kjent da, så begynte vi å vanke mye med trikken ned til Sjølebergen, og tog med oss havnene, og kikket på båtene hver dag. Sier du det? Gikk ja. Langs bryggene da? Ja. Ja. Vi måtte liksom minnes opp igjen og kikke på båten da. Men det ble jo ikke mer enn ett år for deg i Bergen. Nei, så ble det til det at da skulle jeg, altså ble jeg såpass gammel da, at da skulle jeg på en gå til Lier, Pøstlandet, ja, i Drammen, ja, og der skulle jeg være i 5 år. Men så skulle hun være med på ferie da, så at jeg, til jeg hadde vent meg til. Ja. Så det var greit nok, men jeg fikk se fjøset og kuene, og jeg var jo livredd for det. Fikk jeg panikk, så sier hun til meg at hun var litt nok så lur. Nå skal du bare gå på loftet så og hente skotøy og undertøy, så skal jeg spørre om jeg kan få lov å ned og kjøpe noe på butikken. Så stikker du ut, ja vel, så gjorde du. Så på det viset kom jeg våre. Nede på butikken og nede til hovedveien, så heiket vi med lastebil til Drammen. Det vanket vi en hel dag for vi kunne finne ut av byen. Og når vi kom ut av byen først, da begynte vi å labbe på veien bort igjen, da, at vi hadde ikke noe å kjøpe for, ikke tatt vi går i hus eller noe, vet du, vi er helt livredde. Så gikk vi jo frem bedre skauen og sånn, at det ikke var noe å gjøre seg sånn, da vi får bare ta bedre og det vi kan finne. Lå ut om natten, ja, så da hun begynte å bli litt redd også, og sånt, så da prøvde vi å trøste, så går andre som går opp en kone. Hvilken retning gikk det? Nei, jeg hadde ikke peiling, men så var det hun. Det vil jeg si at hun har faktisk sånn kart i nede nå, altså. Hun sa til meg at Ann-Marina var mye og sånn, og tenkte bedre. Nei, jeg så en Evin. Ja. Så hadde jeg lært på skolen hvordan byene lå. Og så, hadde jeg jo... fant jeg ut hvordan veier vi skulle gå, altså. Ja. Så jeg kikket en Evin faktisk. Inn i håndflaten? Ja, og så hadde brødrene våre. Hvordan kan du se det? Nei, altså, den byen ligger der og der og der og sånn forskjellig nedover. Ja, det var så. Ja. Og så måtte vi i stedet for å gå den veien, for vi var redde for politiet etter oss. Uh-huh. Så måtte vi stikke opp i landet, og så måtte vi komme ned til kysten igjen. Så da måtte vi stikke oss fra Drammen og så opp i landet da, og så kom vi på å stikke opp og komme ned over til kysten igjen. Vi hadde jo hørt mye om hvordan våre brødre hadde gått. Ja. Og så hadde vi det liksom i bakhøvet da, at vi måtte gjøre noe i samme ruta for å greie oss. Og da skulle til Lillesand, hvor ja. Foreldrene der var. Ja, skulle til Lillesand, ja. Livet kunne være hardt senere også. Det ligger palasset vårt. Ja, ja. Oi, det er gammelt da, her. Jeg dro seien, jeg har vært der en del for å være inne. Skulle du tenke deg å flytte ned igjen, hæ? Ja, jeg gikk med en mange ganger, du. Ja, ja. Du går ikke an å få opp den døren. Nei, du ikke. Du ser en ny ut, hæ? Ja. Ja, det er den alene vi, vet du. Nei, det er en del bort, hæ? Nå fikk jeg kokt en mat, da. Der satt du som en liten Madonna, hæ? I din residens, hæ? Ja. Se på Maula som vi kom, Lager. Åh! Hei, Maul! Nei, du galt, du galt. Nei, jeg er så redd for Maura. Men det var ikke den Maura når vi bodde her. Det var ikke Maula, men kom på den siste, vet du. Der satt du på benken og... Det er det gamle treverket. Og koser med kaffe her, husker du? Ja, ja, det satt der og slapp av. Men det var mye slitsomt da. Og det var ikke bare. Det var jo vondt når vi måtte gi jentungen ifra oss. Ja, men hun kunne ikke leve opp i det der skolen der. Nei, det gikk ikke det, vet du. Og på gården kunne vi ikke flytte, for gamlingen var jo så sint og feil. Han tålte jo ikke med han. Nei. På grunn av hva fant.
Ja, ja, men det er jo noen år siden, og vi ser på skolen nå i dag, så ser det litt ut. Ja, det gjør det. Så nå kan jeg ikke tenke meg når vi har flyttet opp på gården, og så flyttet ned igjen. Nei, men til å begynne med så ville du faktisk ned igjen. Ja, jeg ville det, for jeg lengta. Du lengta det til? Jeg synes det var for stort. Den lille hytta. Jeg var jo ikke vant med det, vet du, først båten og så dette skuret, så jeg var jo ikke vant med det, vet du, i det hele tatt. Nei. Og flytte opp på den store gården da. Nå tenker jeg tilbake igjen på oss. Vi hadde jo en morøvinne, en liten krypinne, men når jeg ser på det i dag, så er det, ser det skummelt ut. Ja, nå så det jo ikke fullt så ille ut som det gjør i dag. Det var jo tak og ikke valgte tørre grass her eller noe sånt. Men husker du den gangen da jeg lå og så ut den der musa kom inn og damlet ned på meg? Å ja. Ja. Du skvatt opp som en hund. Mm-hmm. Ja. Jeg vet. Å ja, vi hadde noen musner inne. Men jeg er glad i musner, så jeg var ikke rett. Spesielt den der ene du skulle ha, men hun hadde jo hentet en hel bataljon. Jeg kan huske det. Jeg har litt gitt om mat om bord og så. Har du ynglet seg og så, og det var jo fullt musehaler og så henne under taket. Jeg ville jo hatt en felle og tatt over, vet du, men nå blåste det opp. Du fikk ikke lov av meg. Du vasket gulvet når det frøste en gang, det var jo fyselig. Opp, ja. Du ble jo regnet skøytebanen. Gulvet skulle frøst fast i gulvet. Det var jo regnet skøytebanen. Ja, det er jo planen. For var det kaldt? Ja, fikk. Det var en 16-17 grader, ja. Åja, minst. Det måtte være det minst. Du kunne ikke ha den der paraffinen på natta, vet du så. Nei. Men det var jo veldig fint når tentene gjorde han klar, og så tentene lå i køy og tentene om morgenen, så ble det jo varmt i det lille rommet. Ja, det gjorde det. Den. Ja da. Ja, ja. Det gjorde det. Ja, så det er jo, vi har jo ikke bra. Det ble jo litt annerledes vi kom opp på bruket. Å ja, det ble jo som natt og dag. Å ja, just. Det ble jo som natt og dag. Det gjorde det. Det. Nei, gubben var jo, han var den gamle, knallharde sorten. Ja, han var det, stakkars. Nå er det bra at ikke han fikk velge hvordan fjerning jeg skulle ha. Ja, da det så hadde du ikke bytt her i Veskum, tenker jeg. Nei, det hadde jeg ikke. Da hadde du fått lov å flytte hjem. Ja, ja. Du løste ikke på å flytte ned igjen da? Å nei, ikke for penger du. Nei, det gjør jeg ikke. Nei, ikke da som ødelagt bein og sånt, da hadde jeg ikke greit. Det er jo litt greier oppe. Ja. Og jeg bevarer oss, der har vi jo det som skal til. Vi har fått oss en bil og fått det som vanlige folk. Ja, det stemmer det. Vi bor jo som andre mennesker nå. Ja, ja. Ja, ja, men den tiden gikk den over. Den gikk som en drøm i havet. Yes, da. Det var ikke bare deres familie som sa det hadde rundt et bål, var det det? Nei, det var ikke så mange, du. Når vi var små. Ja, sist. Ja, det har jeg sagt mange reist til med Østlandet, var det det? Ja. Rundt på min. Men var det fastboende også sammen, eller? Det kunne hende. De som kjente oss godt, som kom opp der og pratet. Ja, det var det. Ellers var det med mye i den tiden, vet du, når det var virkelig reisende folk. Da jeg var liten, kan jeg si litt før krigen, jeg var liten. Så var det mest, da holdt vi mest på oss selv, og de fastnående for seg selv. Så vi var omkrent samlet, altså. Ja, for det at vi brukte mange et språk som ikke de forstod. Og dette språket, det husker du mer? Ja, litt grann, jeg husker det, ja. Og da pratet vi sånn romerne språk av og til. Ja, ja. Så det ble det sånn. Kan du ikke si noe på romerne språk? Ja, det kan jeg gjøre, sånn. Kan du si mange kjervemosta og skali og... Kjervemosta vet det betyr koke kaffe, va? Ja, det betyr koke kaffe, ja. Og da kunne mange sitte og kjervemosta, sitte og pi-mosta. Og pi-mosta, altså det... Det drikker, ja. Jaha. Ja, det kalte vi for pi-mosta. Men hvis du skal skjelle meg ut uten at jeg forstår hva det dreier seg om... Ja, da kunne jeg skjelle det for en burobeng og alt sånt nå, da, vet du. Ja, ja. Hva betyr det? En burobeng, det betyr en god lusehest eller noe sånt nå. Jaha. Ja, en snartolk eller noe sånt nå. Brukte dere det ofte om de som ikke skjønner? Nei, det var sjelden vi brukte det. Det var ikke annet enn hvis vi falt ut med det eller sånt. Men det var jo så sjelden vi falt ut med folk i land for. Jeg ville jo helst være venner med menneskefolk, vet du. For vi hadde jo bruk for deg, og de hadde tomt til de bruk for oss, vet du. Åh, vasker meg! Ja, for det fant ord, og det gikk jo blant annet. Hva vasker du? De kalte jo også på, det er fant ord, vet du. Nei, det gjorde ikke så mye av det. Takk for deg, du. Det er ikke grann farlig. Men det hendte jo, vet du. Bare pass deg ikke, ta fyr i du. Faren, dere spilte trekspill, det var ingen av dere som tok opp det? Nei, men far var god til å spille trekspill i min navn. Far, du sang med bål, vet du. Han spilte til og med til danser i rundt forbi her på Sørlandet. Jeg tror det, ja. Ja, det var. Den kan du ta.
Kan man gå til den preppen? Det gikk dere på det i den tiden? Nei, jeg var for liten i den tiden, men helst ikke opp der. Det fikk vi ikke lov til å gå heller, for det var mye drikking og sånt. Så dere fikk ikke lov å gå på dansefest? Nei, og det var mye slagsmål iblant de fast bom seg mellom før. Ja, iblant de var mye hittige folk der, vet du, mange. Spesielt på landet. Men dere går jo overfor å sånn rykte si at dere var hissige. Ja, det var det. Ja, vi er det. Det ligger en grunn i oss alle ender det, altså. Så det er noe som følger med det der, for kan, det skal jo ikke så mye til for en antenne. Nei. Nei. Men det går jo så fort over igjen, vet du. Ja, det gjør det. Nei, det kan bare ta eksempler, bare. Helst kaffe og tobakk. Jaha. Helst kaffe og tobakk. Det er noe som tror jeg de går opp på en. Hvis ikke vi får det om morgenen, da er vi sur. Jeg kan huske helt ifra jeg hadde en onkel av meg som heter Andreas, og jeg, sammen, jeg reiste sammen med han. Ja. Han er død nå, han var en eldre bror av far. Og han var så vond om morgenen at jeg torde ikke snakke med ham hvis ikke han fikk kaffe og dopa. Hæ? Og så fant det Dora. Og så gamle Dora, søster til pappa. Hvor var det? Hun hadde øksene hodet. Øksene hodet på? Ja, kom ikke kaffe når hun ville ha den. Kom øksene på. Da kom alltid kaffe i en stor gul bolle. Sier du det? Ja, så hadde vøkset med huvudet. Hvor kunne du komme til om morgenen? Ja. Hvor fikk den fylla kaffe? Prøvde du noen gang? Nei. Nei. Vi kjente henne. Var ikke bare for oss ungene å gjøre det? Nei, det er det. Du, det er en ting som jeg har tenkt på. Foreldrene deres, de var gift i forferdelig mange år og fikk 11 barn. Men det var ikke alle som holdt sammen hele tiden. Var det ikke mye sånn, både handel med ektefeller, med konene først og fremst? Nei, det var aldri, ja, nei, det var aldri på vår tid. Var ikke det? Nei, det hendte aldri på vår tid. For når det kom så langt på vår tid igjen, så ble det mye sånn, det ble blanding med fastboende folk i land og like. Ja. Men jeg husker far fortelte det var så på hans sitt krav, at de bytta vekk, de bytta kjerner. Ja. Det kunne mange ganger det, de kunne handle kjerner vekk bare med båt. Ja, de fortelte far var på. Du kjøper seg kone for en båt? Ja, det var akkurat, men jeg svarte ingen av i Afrika. Ja, det var sånn det. De hentet før på bestemors tid, og at de bytta kjerner og sånt. Men de hentet alle på båten. Det er noe det er bare har hatt sånn. Ja, det har bare hatt. Det gjør de da, og det er men på litt finere måte. Ja, riktig. Hæ? Ja. Så du er jo kjæring og sånn med det at hun blir eksempel inntatt det med, og hun blir fadu, og så blir fem båtbyttinger hele. Ja. Osel har levd hardt. Både reisendes liv og tilpasningen til den regulerte tilværelsen i land krevde sitt. Et par alvorlige skader har kanskje tappet han enda mer. En som har kjent han gjennom det meste av livet, tror han på et vis hadde det lettest den perioden han satt på grini under krigen. For da ble han akseptert som vanlig god nordmann. Da Osel ble landfast, hadde han blant flere andre steder hjemme i ei hytte i havnområdet i Lillesand.
Hytta er drosjebu nå. Det ble ensomt der, og etter hvert ble han husvert for flere andre som hadde problemer med samfunnets normer. Kontakten med det gode borgerskapet begrenset seg til lensmannsfolkene. Du husker vel episoden når du hadde vært ute og stjålet vin og kom med et spann i hver hand? Ja, jeg husker det. Og vinen skvalpa overalt, og ja. Så tog du drosje etterpå? Ja. Ja, det var ikke noe smak til å ta drosje da. Nei, det var ikke det. Det var ikke så vanskelig å finne det. Nei. Jeg husker godt det. Ja, du var ikke alltid lett å hanskes med da. Nei, jeg var ikke det. Men det var vel som oftest vi som vant? Det var det som vant. Ja. Bortsett fra når du hadde den lange kniven, da var du ikke så god å ta. Nei. Du var ikke så god å ta. Nei, du var ikke det. Men jeg har jo fått mange kniver av deg gjennom tida. Du har det. Ja. Du var vel den beste knivkunden forretningen hadde i Lille Sandefjord? Jeg var det. Ja, jeg tror det. Hvis du tenker tilbake på hvordan båtlivet var, også på vinterstid og alle de harde opplevelsene, tenker du da reelt på å starte på nytt? Nei, det kunne jeg ikke tenke meg nå, i hvert fall ikke den alderen jeg nå, i hvert fall. Nei. Men hvis det hadde vært noen år yngre, så kan det godt være jeg hadde gjort det. Ja. Ja. Men hvis du nå hadde vært reisende, ja. Og i din alder nå skulle prøve å omstille deg til landtilværelsen, hvordan tror du det hadde gått? Det tror jeg hadde blitt bedre, du. Og du vet, til eldre det blir, til verre blir det, vet du. Ja. Så det tror jeg ikke hadde vært noe greit nå. Nei. Men det var hardt nok for dere da dere flyttet på land som ungdommer? Ja, det var en grunn. Vi kunne jo godt merke det, vet du. At vi flyttet jo fra, jeg hadde jo reist omtrent over 30 år, vet du. Ja. Og så plutselig da skulle omstille oss til å være plass for ungdomsfolk. Så ble det, du kunne godt merke det, i hvert fall de første årene. Og det slo ut i alkoholproblemer. Noen av dere kom på kant med loven nå. Ja, det gjorde det. Noen av de søstene mine kom på kant med loven. Og det var alkoholproblemer. Nå var det heldig med meg igjen, vet du. For jeg fikk jo arbeid, vet du. Så jeg gikk jo rett i jobb. Ja, det kjente ikke så mye til det. Men du har ikke kjent noen problemer av annen karakter, heller? Nei, ikke annet av det, vet ikke du. Men en går jo på nervetabletter, vet du. Så det kan jo være det at... Ja, det som merkte forklarer det, for det er akkurat som du kan tenke deg, det at du tar en faul og setter den i et bur da, vet du, og innesperrer en fri faul. Og så plutselig der må han være, vet du, så du leter like mye på meg som du leter på den faulen i buren da, vet du. På Skjenia. Ja. Er det vinter og sommer? Det er vinter og sommer, ja. Det var ikke så mor mange ganger. Nei. Jeg tenker tilbake. Ja. Mange ganger. Ja, mange ganger tenker du tilbake. Ja. Ja, det var rart når pappa levde. Ja. Han kunne godt ha levd enda han. Det kunne han ha gjort. Thank you.